Hei alle sammen. Jeg skal da takke for meg en del moderne vikingmyter. Vi har tidligere hørt fra Martin i dag, som tatt for seg pseudo-arkeologien. Det er et fagfelt jeg på en måte ikke har lurt meg inn. Jeg synes det alt for ubehagelig. Jeg synes det mye morsommere å snakke om ordentlig vitenskap. Men jeg driver nå en gang med fagformidling. Jeg mye ute blant vanlige folk og snakker om fagfeltet mitt. Og da møter jeg veldig mye holdningene til vanlige folk. Og det er feil å kalle det pseudo-arkeologi, men det er noe i hvert fall ikke akkurat hva jeg vil kalle vitenskapelig etterrettelig. Så jeg tenkte å snakke litt om det i dag. Og egentlig er det litt ufarlige ting, men særlig når det gjelder vikinger, så dukker dette her opp i media i alle bauer og former. Vi har jo i høst hatt, som dere alle har fått med seg hvis ikke de har levd under en stein, at det har vært masse bråk om soldater i Afghanistan som har brukt vikingsymbolikk veldig aktivt. Og det har blitt masse bråk om det. Jeg er som sagt mye ut blant folk og snakker, og derfor vil jeg av erfaring før jeg går videre, før jeg begynner å debunke vikingmyter, debunke arkeologmyter som finnes blant folk. Vi tegner ikke hus, det er arkitekter som gjør. Vi graver ikke fram fossiler, det er det paleontologer som gjør. Vi forsker ikke på steiner, det er det geologer som gjør. Er dette en sannhet med modifikasjoner? Vi samarbeider med masse folk og kunne mye om dette selv, og når vi forsker på menneskelig utvikling, så samarbeider arkeologer og paleontologer, men nok om det. Det vi arkeologer faktisk gjør, er å forske på gamle kulturer, eller for å si det veldig folkelig, vi graver opp søpla til folk for å se hvordan de levde før. Ok, tilbake til tema. Jeg starter her med afghansoldatene. Dere har sikkert fått med major Rune Venneberg, som har stått foran sine soldater i Afghanistan og egget til strid med å rope til Valhall. Og det har blitt masse avisskriverier og hull om en hei, og mye stygt som er sagt om disse folka her. Og dette her bunner ut i helt vanlige forestillinger om vikingene som vi finner hos folk flest. Og så sitter da arkeologer og andre som kan en del om dette her og vrir seg litt i stolen og har det ganske ubehagelig, for dette her er jo stort sett mye tull. Poenget er at alle elsker vikinger. Derfor finner vi dette her. Det er en grunn til at jeg snakker om vikinger i dag. Jeg er en del på Kulturhistorisk museum i Oslo. Jeg er på Vikingskipshuset og snakker mye med folk. Og av og til arrangerer jeg egne arrangementer knyttet til vikingtid. Og da kommer det stort sett tre ganger så mange som til alle andre arrangementer vi har. Det er noe som drar på vikingene. Senest i går på Lørdagsrevyen, det var kanskje ikke så mange av de som er her nå som fikk med seg det, for de var vel her i går kveld. Men da var det på et 6 minutters langt nyhetsinnslag om vikinger på Lørdagsrevyen. Så dette er noe som drar stadig vekk. Men hva er det med disse vikingene? Hvorfor er vi så fascinert av dem? Hva er det? Altså, vi lever i Skandinavia, vi er fredselskende folk. Hva er det som gjør at vi digger disse her søte, koselige vikingene som raset rundt i Europa og brente ned og plyndret og herja, drepte folk og var en pest om plage og ble kalt for djevelens sendebud? Det er et eller annet som er snodig her. Jeg skal gå gjennom litt av hvordan denne formeningen om vikingen har utviklet seg frem til det bildet folk har av vikingen i dag. Og jeg går veldig fort igjennom og forenkler ganske mye, så det kan stille et kritisk spørsmål om mye av det jeg skal innom i dag, men jeg skal i hvert fall prøve å gi en liten oversikt som gir et innblikk i hva dette dreier seg om. Noe interessant er at det var knapt noen som hadde hørt om vikinger før vi kommer inn på slutten av 1700-tallet, og vi har begynt å få en oppblomstring av romantikk og sans for gamle kulturer. Og utover 1800-tallet så vokser dette veldig, og folk får en fornyet interesse for disse her gamle skriftene, og begynner å lese opp saga, litteratur, og får disse heltene opp i lyset. Og dette blander seg inn i kunst og kultur, som folk flest er en del av. Her har vi bildet av et vikingskip, det er fra før man noen gang fant et vikingskip. Dette kan vi egentlig kalle fra førvitenskapelig periode i arkeologien, den gangen. Det vi visste var stort sett fra tekster fra vikingtida og private samlinger som ikke var helt i kontekst. Man blandet sammen historiske perioder og mye rart. Noe annet som finner vi her er Wagner-oppsetninger. Dette er en del egentlig en større bilde, men Wagner har egentlig blitt et sånn symbol på hvordan vikingen til slutt har blitt seende ut på grunn av opera-oppsetningene til Wagner. Så vi har en Wagner-viking oppe i hjørnet der.
Her i Norge så har dette her fått, ja, på grunn av Snorre, så har dette her fått ekstra, blitt ekstra viktig. Så midt oppe i nasjonalromantikken, så har også Snorre blitt trukket fram og blitt veldig viktig. Og nå må vi huske på den politiske situasjonen i Norge på slutten av 1800-tallet. Dette her er, vi er i union med Sverige, vi ønsker å løsrive oss, det masse bruduljer, og etter hvert så blir vikingene brukt veldig sterkt som et nasjonalbyggende symbol. Og Snorre er jo vanvittig kul sånn sett da. Altså det er historier om kjemper, om krigere, om helter, om konger, og det er godt skrevet, og det er kanskje noe av verdenslitteraturens beste one-linere, med forveik, forveik, her kongens båge, drep meg herre, men ikke med graut, eller noen trekker pilen ut av brystet og ser at det er fettslintre rundt hjerterøttene, så sier han, kongen har født oss vel, og så videre. Det er fantastisk kult. Det er ikke rart at dette her havner inn i nasjonalromantikken og blir viktig for folk i Norge. Og så begynner vi etter hvert også å finne skipene, og det er ganske kult. På 1870-tallet får vi Tuneskipet, og i 1880 kommer Gokstadskipet, og så i 1904 så graves Osebergskipet fram. Osebergskipet er da fra en gravhaug, og det er den mest innholdsrike, flotteste graven vi har fra vikingtid fortsatt i dag. Og de som har fulgt litt med på nyere historie vet at året etter så var unionsoppløsning mellom Norge og Sverige. Så Osebergskipet her kommer som manna fra himmelen for nasjonsbyggingen av Norge. Og de som styrte med dette her på den tida, de brukte dette helt bevisst. Norske arkeologer deltok aktivt i å skape ideen om det selvstendige Norge. Så skipet her er en veldig viktig del av nasjonsbyggingen av Norge. Vi får etter hvert Vikingskipshuset, og Vikingskipshuset er en stor steinkonstruksjon, formet som et kors. Det er bygget som en katedral rundt nasjonalhelligdommene våre. Dette er en del av historien som folk ofte ikke helt får med seg, men vi er sterkt påvirket, manipulert til å like vikinger. Det var andre som fant at dette her er kult, dette kan vi bruke. Så nazistene begynte å bruke vikingene for det det var verdt. Og her skal jeg hoppe ganske fort over, for jeg vet jo hvor ille dette her gikk. Og etter hvert plutselig så ble vikinger litt upopulære en periode, særlig innenfor arkeologien. Så tok med den her. Nå vi satser på en ny visuell profil med ny logo. Så her. Det var faktisk ganske vanskelig å drive med vikingarkeologi ganske lenge. Men vikingene døde ikke i folks bevissthet, og i populærkulturen så finner vi den fortsatt. Vi har for eksempel filmen The Vikings med Kirk Douglas og Tony Curtis, som jeg vil påstå har i veldig stor grad påvirket hvordan vi visuelt ser på vikingene. Det morsomme er at det kanskje er en av de mest etterrettelige vikingfilmene som finnes, hvilket ikke sier særlig mye positivt om alle de andre vikingfilmene. Det er noe så vi får også Asterix og vikingene etter hvert, som jeg tror også har påvirket folks syn på vikingene i stor grad. Jeg skulle gjerne snakke om akkurat det med drakt og vikinger, for jeg har liksom, når folk skal være vikinger og leke vikinger, så har de spesielt utseende, som jeg gjerne skulle debunket. Jeg skal ikke gå alt for mye inn på det, men bare for å bevise, eller eksemplifisere, så har jeg tatt med meg maskotten min, det sorte fåret Sauron. En del av meg stilte et bekjennskap med han i går. Jeg tok med han i full vikingmundur. Hvis noen er interessert i å lære mer om vikingens klær, så kan du komme og kikke på han etter hvert. Og hvis noen trodde jeg var gal, så er det sikkert helt riktig. Så vikingene fortsetter å leve i folks bevissthet, og vi har partyvikinger deluxe. Her dukker opp mye moro. Og igjen skal jeg ta opp noe nytt her. En del av bildene jeg har brukt, de to bildene lengst til venstre her, er fra den boka her. Fotografier av Lilland Chepstad og Løsti. Den alden befaler jeg på det varmeste, men den er ikke enkel å få tak i. Den er utsolgt fra forlaget, så når jeg reklamerer for den, så er det ikke for at noen skal tjene penger på det.
bare får dere tak i den og synes dette her høres ut som en morsom ting, så skaff dere den boka der. Den kjempemorsom. Der det masse bilder om folk som interessert i vikingtid og gjør mye rart. Uansett, vi har partyvikinger av alle slag her. Øverst til venstre så har vi spansk dame. Vi har shetlandsvikinger, som ofte ganske skinnende. Jeg tror det noen østeuropeiske folk som har morsom på høyre siden der. Og så kanskje noen som kjenner til han fyren her, Technoviking. Herlig, dere lo. Jeg har brukt han på foredrag to ganger før. Det var ingen som sa et ord, men det kan kanskje ha noe med å gjøre med at de fleste var pensjonister. Så i fantasy-litteraturen så dukker jo vikingene opp en masse. Da gjerne i litt forvandlet utgave. Her tar man seg mye større friheter. Men dette igjen spiller tilbake på folks syn på hvordan vikingene har vært. Så vi får liksom disse rå, hardbarka vikingene med digre økser. Og det ser ganske kult ut. Og dette andre som også har funnet ut. I musikkbusinessen så har vi en del som driver med tung rock. Metal, og de har funnet, av og til så synes man kanskje det blir litt sånn teit med den der satanstyret i rocken, da det mye kulere å være viking. Så vi får vikingrock, der det mye kult, man bruker liksom bildene fra vikingene da, for å fremme musikken sin, og det mye kul vikingrock, bare for han nevnte, digger sjangeren. Noen her vel kommentere her, de har liksom noen som ser mest ut som standard black metal, sånn som Einherjer oppe til midten her. Men så har vi finske turistas nede til venstre, jeg synes de ganske morsomme. Her har vi så rødmalte folk med pels på seg som sprenger seg ut av en diskokule. Veldig typisk vikingene. Og så har vi nederst på siden her, jeg vet ikke hvem de det bildet jeg fant som jeg skulle gjerne visst hvem var egentlig. Her har vi tre karer som står og poserer, jeg tror det i norsk natur, med sverdene sine og prøver å se ekstremt tøffe ut i skinntangene sine. Tusen takk. Kult. Det svenske, ja. Kult. De ser vel egentlig mest ut som de holdt på å fryse ballene av seg, og ser ganske patetisk ut, men det et kult bilde. Men etter hvert så har det blitt sturent igjen med vikingene, og vikingskipene og vikingene brukes igjen som nasjonsbyggende symboler. Her har vi 20-kronemynten vår, som den ser ut i dag, med Osebergskipet. Igjen har vi Osebergskipet tilbake. Så dette her vi er stadig offer for denne her nasjonsbyggende propagandaen, bare hvis dere klar over det. Og det, etter hvert, så dette her kjenner dere sikkert alle igjen. Sportsarrangementer, hvor disse her typiske vikinghjelmene med horn på, brukes en masse. Dette det arketypiske vikingen. Her det vel mest primært i fotball at man bruker disse her. Vi har også litt sånne særesporter som i amerikansk fotball. Vi har et amerikansk fotballlag her i Oslo som heter Oslo Vikings. Her har vi en kar. For så vidt igjen fra boka Absolutt Viking. Men det her begrenser seg ikke bare til Norge. Vi har et lag i USA som heter Minnesota Vikings. Her har vi en som har kledd seg ut som maskotten deres. Dette her blir etter hvert ganske absurd da. Og nå har jeg gått en liten gjennomgang her, og jeg håper at jeg krukket i løpet av den raske gjennomgangen og gitt inntrykk av at vårt syn på vikingen et skapt bilde. Skapt, delvis bevisst, delvis utvikler seg naturlig, og så blir det ganske rart. Men hva egentlig en viking? La oss ta det. Jeg skal ikke ha full historieleksjon her, altså det skal slippe det, men ordet viking vil jeg nesten gå litt inn på. Den vikingen vi ser for oss, eller i hvert fall folk flest, et skapt bilde. Det en moderne konstruksjon. Vi tar de oppfatningene vi har, vårt særdeles mangelfulle bilde på vikingene, og til dels feile bilde på vikingene, og så har ikke folk selvinsikten til å se hvor deres egne kunnskaper svikter, og så tar de med seg sine moderne forestillinger om alt mulig rart, og putter det inn i et bilde om vikingtida, som altså ikke reelt. Stort sett det bare morsomt, men klart hvis man skal bruke det til noe praktisk, så kan det fort skjære seg litt ut da. Men, oi, jeg skulle ha snakket om vikinger, jeg trodde jeg kom senere. Ok, da går vi rett på mytedrapet. Vikingenes hjelmer. Dere har sett masse hjelmer med horn på. Nå regner jeg med at i en så dannet forsamling som dette her, så vet alle at vikingene ikke hadde horn på hjelmen. Men jeg skal nå gå gjennom litt kildemateriale på det uansett. Vi vet masse om vikingene. Vi har masse funn fra vikingtida. Vi vet masse om kampene deres, altså våpenutstyret deres og hvordan dette foregikk. Vi har i Norge i hvert fall 2000 sverd fra vikingtida, så vidt jeg vet. Stort sett fra graver. Antallet hjelmer litt mindre.
Fra hele Skandinavia så det totale antallet hjelmer én. Det denne. Det Gjermundbu-hjelmen. Ganske flott sak. Den her en litt skadet, det sånn den står på Historisk museum her i Oslo nå. Har en rekonstruksjon her. Litt røft laget, men sånn kan man tenke seg den. Men vi har andre kilder enn bare selve gjenstandene. Vi har masse samtidige avbildninger i form av ting som risset inn i ting. Man har skåret ut figurer, har skåret ut en figur av bein. Så vi ser en spisshjelm med nesebeskytter på. Under har jeg en liten utklipp fra Bayeux-teppet som skildrer slagene ved Stamford Bridge og sånn i England på slutten av vikingtida. Man kan diskutere om dette en god kilde for å beskrive vikingtid, men den her spisshjelmen med nesebeskytter, den går igjen i en lang periode av det vi kaller vikingtid. Hvis jeg skal prøve å rekonstruere det, så får vi sånn som en hjelm på den ene karen her, for øvrig to venner av meg. Ganske morsomt bilde hvor de står ved bussholdeplassen til Lilleborg kirke, men jeg har klippet ut primært han med hjelmen. Så sånn kan disse her ha sett ut. Og dette regner med egentlig standardhjelmen i vikingtid. Sånn, dette var noen få kilder. Vi kan kanskje gå litt nøyere inn bare for å stadfeste dette her. Vi har sett på Bayeux-teppet. Vi kan gå på et annet teppe som vi har fra Osebergfunnet, det fantastiske funnet. Der har vi et bildeteppe som ekstremt detaljert. Det ser ut som noen har brodert med tynn sytråd, men det faktisk et vevd teppe. Utrolig flott laget. Men det litt skada. Her en akvarell av det. Skal vi se, noe med hjelm her? Skal vi se. Oppe til venstre. Oi da. Ja, der var det jo horn. Au da. Ok, det ikke sikkert dette betyr så mye, for det altså en akvarell, fordi originalteppet veldig skada. Vi kan ta fram bildet av hvordan det faktisk ser ut. Det en uttegning som den akvarellen basert på. Vi ser det ganske skada. Det ikke helt sikkert at tolkningen med horn på hjelmen helt riktig. Så det bildet her sa kanskje ikke så veldig mye. Så det betyr ikke så mye, med mindre vi finner andre. Men når vi roter rundt på teppet, så finner vi et par figurer til med hjelmer med horn på. Au da. Men fortsatt dette fra samme funnet. Det fra Osebergfunnet. Det kan ha vært en enslig broderidame som har vært litt ensom og opphengt i horn eller et eller annet sånt. Nå trenger ikke bety noe, med mindre vi har andre funn som støtter det, og det har vi vel ikke, har vi vel. Au da. Jo, vi har det. Dette fra Sverige. En figur med helt åpenbart en hjelm med horn på. Begge, både Osberg-funnet og denne her lille bronsefiguren, fra helt starten på vikingtida, rundt år 800, kanskje litt etter. Og så finner, i hvert fall så langt jeg vet, så har vi ikke noe mer kilder på horn, på hjelmer, etter det. Kan det være noe som før vikingtida? Med horn på hjelmen, så kan gi noe av begrunnelsen for hvorfor vi har dette bildet av vikingene med hjelmer med horn på. Og det har vi, hvis vi går bakover. Vi har gått nesten 200 år bakover i tid. Vi på starten av merovingertid, og vi har også beveget oss i Rom. Vi nå i England. Dette hjelmen fra den fantastiske graven i Sutton Hoo. Og det synes ikke så godt her, men det har vært dekorert med masse flotte sølvplater med pressblikk, presset inn mønster. Og det var veldig skadet, men det samme mønstrene som gått igjen, så jeg klarte å fikle sammen og finne hvordan de mønstrene har sett ut. Så det nedre bildet der en detalj av en replika av hjelmen. Og her ser vi to karer med hjelmer med horn på, som peker mot hverandre. Og det to fuglehoder på endene. Og det sannsynligvis det de klumpene på den bronsefiguren oppe fra Sverige der også. Og så ser de holder i noen spyd i den ene hånda og sverd i andre hånda. Passer veldig godt overens med en svensk figur. Hvis jeg hopper tilbake, så ser vi også det på broderiene. De driver og holder i noen sånne kryssende greier. Det nok spyd. Det samme motivet som går igjen. Og det morsomme Sutton Hoo-hjelmen at det en hjelm uten horn med bilder av folk med horn på. Hadde de faktisk hjelmen med horn på? Eller dette bare et symbol, en historie, en guddom, noe abstrakt? Ja, det vanskelig å si. Men nå har jeg begynt å gå bakover historien og begynt å lete etter disse hjelmene med horn på. Vi kan ta en sånn det vel ikke mynt, dette en sånn polettsak vi har fra romertida. Her har vi også en hjelm med horn på. Nå har vi gått enda lenger bakover i tid, nå vi eldre i jernalder. Akkurat når den der fra, vet jeg ikke, men vi har altså mellom år 0 og år 400, vil jeg tro. Her har vi en annen, her faktisk en hjelm. Den fra Irland, den fra førromersk jernalder, nå vi før år 0. Så her har vi faktisk en fysisk hjelm. Vi kan gå enda lenger bakover. Så har vi to her, de fra Danmark. Dette bronsealder.
Nå begynner det å komme langt før vikingtid. Så gikk de med disse hjelmene. Er dette kamphjelmer? Jeg tenker at det må være ubrukelig å ha disse hornene på hjelmene hvis du skal faktisk ut i kamp. Det jo bare i veien. Det så overtungt at hjelmen vil ramle av, og våpenet fester seg fast. Nei, bare tull. Det vel ingen som faktisk bruker det i kamp. Bortsett fra de japanske samurai da. Ja, for de kan jo ikke det med kamp. De kunne ha mye mer utrerte i horn på hjelmen enn deg. Vi har den karen her. Dette faktisk rustninger som har vært i bruk. Vi kan gå til litt mer hjemlige trakter. Vi kan gå etter vikingtida. Så har vi ridderturneringen. Dette en ridderturneringshjelm fra en bok som heter Codex Manesse, som fra 1300-tallet. Nå vi litt nærmere oss igjen i Rom. Så her har vi horn som dekker på hjelmene. Hvis vi går litt nærmere vår tid, så får vi Henrik den 8.s hjelm med bokkehorn på, og noen morsomme briller. Og enda nærmere vår tid så har vi en kjent politiker vi ikke skal snakke alt for høyt om, herr Otto. Riktig nok ikke horn på hjelmen, men en svært upraktisk pigg. Så dette argumentet med at folk ikke har hatt horn på hjelmen fordi det upraktisk, det holder ikke. Noe annet vi ser at vi har så vidt en antydning til bilder av hjelmer med horn på i starten på vikingtida. Og så har vi masse av det før vikingtida, og så har vi det andre steder. Ellers i vikingtida så har vi ikke så horn på hjelmen så langt jeg kjenner til. Så hvis hjelmer med horn på skulle symbolisere noe, så må det være alt annet enn vikingtid. Ok, dette var en lang tirade, men jeg synes bare det morsomt å gå igjennom det, for at vi har liksom denne virkeligheten med at man hadde ikke horn på hjelmen i vikingtida, og sannsynligvis er det riktig. De kan kanskje ha hatt noen seremonihjelmer eller noe sånt, muligens senere de har hatt i krig, men det har ikke vært standarden. Men det har i hvert fall gått gjennom det. Vi skal ta en enklere myte. Vikingske berserkene spiste sopp for å ruse seg for å komme i kampmodus. Kjapt om berserker. Oi, her har vi en sånn fyr med horn på hjelmen og spyd igjen. Ja. Jeg skulle bare si at i Lund så finnes det en luktig doktorand som heter Michaela Helmrecht. Hon är tyska och hon jobbar med de här fågelhornshjälmarna. Glimrande. Ja, det kommer en avhandling om ett år eller så. Flott. Och det är många som menar att det är hugg inom munnen. Och att om jag slår en person som bär en sån där i huvudet så knäcker nacken på den så här. Svärdet tar ju ordet så det är inte så hälsosamt. Så det här representerar ordens kult om man får tro de svenska forskarna. Det såpass har jeg også klart lest frem til at dette har med Odin å gjøre, men jeg hadde ikke tenkt å gå gjennom alt. Da hadde dette foredraget aldri blitt ferdig. Men jeg må også si at jeg ikke en autoritet på dette her. Jeg visste egentlig ikke noe selv om dette her før jeg gravde frem bildene fra Osebergteppet og begynte å forske litt bare for noen dager siden. Så dette ikke noe jeg kan veldig. Dette ting jeg har funnet liksom på egen hånd. Men det som interessant med bildet her, som for øvrig fra en hjelm fra Sverige, vi har en fyr ved siden av, som har noe som ser som et bjørnhode. Og berserkene, det vi har flere beskrivelser av dem i sagaene, uten at det skal gå alt for mye detaljer, men det sies at de er som ville dyr, de brøler, og de tar knapt skade, og er ganske fæle folk. De merker ikke at de blir slått på. Og de er også nevnt sammen med en annen gruppe, som ikke er berserkere, men ulfhedner. Akkurat tolkningen i disse ordene er litt vanskelig. Berserk kan bety barserk, altså uten serk, eller uten rustning. Det kan også bety bjørneserk, altså bjørneham. Og det finner vi da sånne avbildninger på. Vi har også det på Osebergteppet, for så vidt. Så det kan være en tradisjon som, hvis dette bildet har noe med berserken å gjøre, så kan det være en tradisjon som mye eldre enn vikingtida. Men hva er egentlig disse berserkene for noe? Det veldig vanskelig å forklare. Vi har ikke noen gode moderne forklaringer på hvorfor berserkene var berserkere, om disse beskrivelsene i det hele tatt er reelle. Men en da vanlig kjent måte å beskrive det på er at det er fluesopprus. Hvor kommer dette herfra? Er det noen som helst beskrivelser av fluesopp i sagaene? Nei. Er det en beskrivelse av sopp i det hele tatt i sagaene? Nei. Det ingen skriftlige kilder som antyder noe som helst om sopp i vikingtid eller deromkring. Har vi noe arkeologisk materiale som antyder noe om sopp? Nei, vi finner ingen sopp. Vi finner ingen avbildninger av sopp. Det ingenting. Det ser ikke ut som sopp har noe som helst med vikingtid å gjøre overhovedet. Så hvor kommer denne myten fra? Her har jeg heldigvis svaret. Nå kan jeg si et ordentlig svar. Det
den svenske botanikern som skulle ha kommet opp nå. Hvorfor kom han ikke opp? Det er fordi jeg havnet inn med en ny. Skal vi se, der. Der. Samuel Ödman. Han hadde hørt om en reiseskildring fra Sibir, hvor det var beskrevet noen sibirske folk som ruset seg på fluesopp. Han synes dette hørte som en veldig god forklaring på hvordan skandinavene da kunne bli berserker og gå amok. Han utgav et skrift som da het «Forsøk at utgjøre naturens historie forklare de nordiske gamle kjempers berserkagong». Og siden det så har fluesoppen blitt hengende ved vikingene og berserkene. Så det svaret er ingen faktiske kilder som sier at vikingene spiste fluesopp. Eller noen annen sopp, for den saks skyld. Så, tredje myteknusing. Vikingene var kjempesterke og kløyva fiender med enorme økser. Yeah! Dette her finner vi masse av i moderne oppfatninger. De arkeologiske funnene viser ikke noen sånne økser tilsvarende dette her. Dobbeltsidige økser er egentlig bare tull. De øksene vi har funnet er ganske små og nette. Den øksa vi har der er 16-17 centimeter lang. De kan være større for all del, men dere ser den er ganske tynn. Det å ha en stor tung øks, det er kjempefint hvis fienden din er en stor V-kube som står på en huggestabbe som ikke rører på seg. Ikke like greit når denne V-kuben slår tilbake og prøver å drepe deg, der det omgjør å være først, og da vil du ha lette våpen. Og det finner vi også på sverdene, som vi da som sagt har massevis av. De er små og tynne. Disse her er fra graver, hvor de da gjerne har blitt ødelagt og bent og sånn. Men vi ser her hvor tynne de egentlig er. De veier litt over kilo, stort sett. Og dere ser du har en svær jernklump i bakenden, som gir en motvekt, så vektpunktet er bare like foran håndtaket. Det er veldig lett å manøvrere disse sverdene. Kjappe våpen. Så var dette her med vikingen som vi holdt på å begynne å snakke om i sted litt for tidlig. Hva er en viking? Det er ikke noe enkelt begrep. Og folk snakker, bruker, altså folk har gjerne forskjellige definisjoner i hodet når de krangler om hva en viking egentlig er, og dermed så blir det en litt tullete diskusjon. Ordet viking har forandret betydning, det er det viktige. I starten på vikingtida så ser det ut til å ha vært en betegnelse på sjørøvere, som føyk rundt og herja og plyndra rundt kysten av Europa. Lenger ut i vikingtida så blir det mer en fellesbetegnelse på krigere fra Skandinavia. Og etter hvert, og særlig når vi kommer opp i nåtid, så har vi fått en mye rundere definisjon av vikinger, at det er den skandinaviske befolkningen i den perioden vi kaller vikingtida, som har for øvrig varer fra rundt år 800 til midt på 1000-tallet en gang, sånn omtrent. Og med den viddefinisjonen som vi gjerne bruker i dag, så handler ikke en viking lenger nødvendigvis om krig. Vi begynner å snakke om kultur. Og igjen, i arkeologien har vi en ganske vid kulturdefinisjon. Vi snakker om menneskelig handling. Altså det er, hva er egentlig vikingkultur? Hva er det som er typisk for vikingene? For det første, de er bønder. Det har vært i lang tid, siden siste del av steinalderen har vi vært bønder. Og bygget hus, langhus. Det som er spesielt med vikingtida er at man begynner å bygge langhusene sine formet som skip. For det er skipene som er det viktige. Det er virkelig essensen av vikingtida. Det er skipene. Her har vi øverst Osbergskipet, vi har Gokstadskipet, vi har en replika av Gokstadskipet som er ute og seiler. Nederst har vi et ordentlig langskip. De øverste er ikke typiske krigsskip. Det er langskipet nederst der som er det typiske. Det er en replika av dansk funn. Flotte skip. Her har vi to båter. Dette er nok det som folk flest har sett av båter til daglig. Små båter til fiske og transport. Disse er fra Gokstadskipet. Og sånne båter bygger vi fortsatt i dag. Nesten helt identiske. Det er ganske interessant. Er det fordi vi nordmenn er så forstokka dumme at vi ikke har klart å gjøre noe bedre siden vikingene? Nei, det er fordi de båtene er perfekte. Det er ikke noen grunn til å prøve å forandre på dem. Vikingene var ikke noe dummere enn oss. De brukte huet sitt på litt andre ting. Og det som var høyteknologi for dem, det var båter. Og på sjøen så banka de alle. Og båten var en viktig del av kulturen. Man ble oppfostret med båtlivet fra man var liten. Så i tillegg til dette her med at de faktisk var rundt og kriget og plyndret, så var altså båtlivet var ekstremt viktig. Og de reiste mye rundt og handlet. Handel er ekstremt viktig for vikingtida. Det startet før vikingtida, masse rundt. Akkurat det kartet her fikk jeg tegnet til et annet foredrag jeg holdt. Det er ikke helt egnet å beskrive det jeg egentlig skulle snakke om her. Jeg burde hatt med Dublin, Irland for eksempel, som en egen vikinghandelsby. Dublin ble anlagt av vikinger for å drive handel. Så folk reiste mye rundt og drev med båter. Ok, vi skal inn på litt mer andre interessante ting. Dette var veldig kjapt om vikingtida. Det er på ingen måte utfyllende. Men
noe som er ganske interessant med vikingtida, det kvinnesynet. Og det har vi litt arkeologiske spor av. Vi har funnet masse nøkler, og de har hovedsakelig funnet i kvinnegraver. Det kvinner som har nøkler. Disse nøklene går til hengelåser, som til kister, skattekister. Hjemme på gården var det kona som var sjefen over rikdommen. Dette et ganske interessant kvinnesyn. Jeg skal komme litt mer tilbake til det, men vi vet helt klart, i hvert fall fra islendingssagene, at det var masse sterke kvinner som tydelig var sjefen på gården og kunne styre sin mann rundt og få han til å gjøre all verdens ting. Disse flotte nøklene har hengt ned fra disse flotte spennene som har sittet og holdt sammen drakten øverst på kvinnedrakten. Jeg vil snakke litt om Oseberg-dronninga. Dette interessant. Jeg stadig innom Oseberg. Det det mest berømte vikingskip som finnes. Det synes ikke så godt her, men det den flotte spiralen i toppen, som vi også kjenner fra 20-kronemynten. Det vel kanskje innsymbolet på vikingskipet. Her har vi eventyret. Vi har en fantastisk skatt. Alle de tingene som funnet her har jeg bare så vidt tatt fram noe av det, men det vanvittig mye flotte ting fra den graven. Da dette ble funnet, eller gravd opp i 1904, så forventet man, siden det var en så rik grav, så forventet man å finne en av de kjente sagakongene. Og det var litt skuffende når man da fant skelettet av to kvinner. Sånn var kvinnesynet den gangen. Vi regner med at det egentlig bare en av dem som har vært rik og mektig og fått denne graven her. Det var to damer på 80 og 50 år. Disse ble gravd ned igjen, ikke så lenge etter at de hadde blitt gravd opp. Man hadde så respekt for disse her folka som ble brukt i nasjonsbyggingen og så videre. Så de ble gravd ned igjen i gravhaugen sin. Og først for 3 år siden ble de gravd opp igjen, og nå har vi forsket en del og funnet ut ganske mye interessant. Jeg skal ta for meg den eldste, som vi tror den egentlige gravlagte personen. Den andre muligens et menneskeoffer. Hun døde av kreft. Hun ble rundt 80 år gammel. Hun var glad, rundt 150 år, i utstrukket tilstand i hvert fall. Hun var mye syk som barn. Hun har vokseskader i skelettet fra at hun har ligget stille i senga i lange perioder. Hun har skadet kne, et meniskskade, hatt problemer med å gå. Hun har fått en kraftig kompresjonsskade i korsryggen og knust vekk brusket, så hun har forferdelig vondt i korsryggen og vokst seg skjev. Hun har hatt masse ryggproblemer. Hun har sammenvokste nakkevirvler, som tyder på at hun på sine gamle dager har blitt ganske sammensunken, tatt problemer med å snu på hodet sitt. Og så har vi det ordentlig morsomme. Hun led av Morgagni-syndrom, og for å sitere fra den publikasjonen som om dette her, så det en hormonforstyrrelse som rammer eldre kvinner og fører til overvekt og virilisering med dyp stemme, kort og tykk hals og anlegg for økt hårvekst. Les skjegg. Her har vi altså det ultimate vikinggraven, så skulle være det ultimate vikingsymbolet, og så har vi altså en knøttelita sammensunken gammel dame som går og hinker rundt på krykker og feit og har skjegg. Det ikke helt det folk flest tenker på når de tenker på vikingene. Jeg har lyst til å ta med, for det altså, hva vikingtid egentlig er ekstremt mangfoldig, og vi har folk vet ikke om det. En annen snodighet som jeg har lyst til å ta opp, det at det var ikke keramikk i vikingkulturen. Dette det fordi at man ikke hadde funnet opp keramikken her? Nei, det var ikke det. Vi hadde keramikk lenge før vikingtiden. Fra steinalderen har vi masse keramikk, og i eldre jernalder har vi en veldig rik keramikkproduksjon. Hvorfor har vi ikke keramikk i vikingtiden? Det ikke fordi keramikken har blitt borte, for det veldig bestandig materiale, så vi skulle ha funnet det hvis det var der, men vi har ikke keramikk i vikingkulturen. Det forsvinner i starten på merovingertida, før vikingtida, og så det borte. Og så kommer ikke keramikken tilbake før vi ferdige med vikingtida og inn i middelalderen, hvor vi får et helt kulturkompleks importert utenifra med middelalderbyer og kirker og da keramikk. Dette litt snodig. Vi har en del sånne ting i arkeologien, ting som kommer og forsvinner og blir borte, og vi har ingen rasjonell forklaring på hvorfor akkurat den gjenstanden blir borte. Her snakker vi muligens, eller ganske sannsynlig, om et tabu som har oppstått. Det vet vi jo til at det tabuer som dukker opp. Mange spiser ikke gris. I lang tid har man ikke spist makrell. I lang periode i England spiser man ikke fisk i det hele tatt. Det sånne ting som dukker opp. Og det kan ha praktiske ting med at man oppdager et eller annet var giftig eller noe sånt, så man slutter å spise det, eller slutter å bruke ting. Men stort sett så ser dette ut å være knyttet til altså når vi bruker sosialantropologiske eksempler, da, som vi arkeologer ofte bruker, så ser det ut å ha noe å gjøre med kulturelle forskjeller. De folka der borte spiser mye gris. Det gjør ikke vi. Og så ender man på å slutte å spise gris fullstendig, og så det noe de andre gjør. Man bruker det som et symbol for å skille seg fra de andre.
Det er mulig det har skjedd her. Nå er jeg inne på en sånn hypotese som ikke kan bevises, så jeg er inne på litt uvitenskapelig spekulering. Jeg tar det fram fordi jeg synes det er interessant å fortelle om alt det vi ikke vet om vikingtida. Alt det spennende som er der, som vi ønsker å finne ut mer om. Det er mulig hvis de hadde fraktet en viking i tidsmaskin til nåtid, etter han kom til over de verste kultursjokkene med biler og elektrisk lys og sånn, så kan det hende at det som virkelig gjorde at denne vikingen fikk en eksistensiell krise, var å møte sine etterkommere i nåtid, som drikker kaffe og keramikkrus. Ok, vi hopper litt videre. Jeg skal oppsummere litt, jeg har sikkert pratet lenge nok. Det folk tror de vet om vikingene er ofte helt feil. Det er viktige sider ved vikingkulturen som folk flest ikke aner noe om. Det er sikkert essensielle sider ved vikingene ingen vet noe om, heller ikke hos arkeologer eller historikere eller noe andre. Og så har vi denne følelsen av at vikingene er slags unormen som vi kan gjenfinne i oss selv. Det er ikke reelt. Det er en moderne konstruksjon. Jeg vil gjerne si litt mer om det, fordi vikingtida er veldig personlig for veldig mange. I dag så har vi mange stedsnavn fra vikingtida. Senest i går snakket jeg med en fyr som er fra en gård som er beskrevet i kongesagene fra Snorre. Så mange har en veldig direkte forhold til vikingtida. De har gravene rundt seg, vi har navn, personnavn, mange fra vikingtida. Så det er veldig lett å komme i kontakt med denne mulige urvikingen, men det er altså ikke en realitet. Vikingkulturen hadde fellestrekk med kulturer vi normalt ikke liker å sammenligne oss med. Vi har her et samfunn som hadde slaver. De drev med menneskeoffer. I stad nevnte jeg disse her vikingkvinnene som hadde nøkler, som ga dem masse status. Det er et tveget sverd. Det er godt mulig at denne skattekista var hennes eiendel gjennom medgiftet. Det var det hun hadde fått med seg fra familien. Derfor hadde hun nøkkelen til den skattekista. Men i det øyeblikket du har medgift, så har du også et system hvor kvinner blir en handelsvare. Og det er godt mulig at mange kvinner virkelig ikke hadde det bra på den tiden. Så en del bruker vikingene, tar opp det når vi skal snakke om innvandring og sånt nå, og liker ikke muslimer og greier. Men vi har altså, når de bruker vikingtida som argument, så glemmer de altså at vi har et slavesamfunn, og vi har tvangsgifte, og vi har æresdrap og alt det som vi ikke liker med disse her muslimene som kommer og invaderer oss, ifølge noen. Og så vet vi, sist her, vi vet fra nazitiden at ideen om vikingene kan brukes til å rettferdiggjøre grusomheter. Og da begynner vi å komme tilbake til disse her soldatene i Afghanistan. Hva synes jeg om dette her? Hva synes jeg om at soldater i Afghanistan bruker vikingssymbolikk og sier til Valhall når de skal ut i strid? Egentlig så er dette et skuldretrekk for meg. Jeg ser, for meg er ikke dette veldig annerledes enn at folk drar på fotballkamp med en vikinghjelm på hodet. Jeg synes ikke det er fryktelig viktig. Kanskje når man begynner å egge til strid ved hjelp av vikingssymbolikk, så begynner det å lukte litt brunt. Jeg skjønner at forsvaret vil bli kvitt det. Jeg synes forstått det er en klok løsning å prøve å bli kvitt det. Men det er kanskje ikke det viktigste i verden. Litt verre kanskje at Telemarksbataljonen, da de startet opp i flere år, hadde vervekampanjer hvor de brukte vikingssymbolikk og sa at de norske soldatene i Telemarksbataljonen var, så husker jeg sitatet riktig her, den norske versjonen, det var ikke helt sånn, den norske versjonen av vikingen var noe i den dur, de bruker veldig sterkt vikingssymbolikken for å verve, og da kan du lett få en sånn kultur. Så helt bra er det ikke, men jeg synes kanskje ikke det er det viktigste i verden. Men uansett, vikingene brukes som argument for all verdens rart. Stort sett ikke viktige ting, men av og til så er det det. Og jeg har gitt en veldig kort presentasjon av misforståelser og myter og litt fakta om vikingene her i kveld. Dere har nok ikke blitt utlært, men hvis dere ser noen som begrunner et eller annet eller rettferdiggjør noe på bakgrunn av vikingtida, så vær skeptisk. Takk.